What's up guys, and welcome back to a new video on my channel. In today's video, we are doing something that we have not done on this channel yet. I'm going to show you guys an intro call I had with a client. And this client we have now booked a demo call with. I'm really excited to show you guys this intro call, showing you guys what kind of questions to ask, just remembering to write down his answers so you can have them remembered for the demo call, and also recording your intro call so you can improve. It's not the best intro call I've had. It's a lot I could improve on. So now me having recorded this call, I can look back and I can see, okay, what should I improve on? How can I get better? Because like this journey, it's everything. Everything is about getting better. Like I'm making mistakes. I'm not performing my best, but I'm getting better every single day, and that's what matters. Like I'm a young person, as you guys also are, and you want to achieve a lot, and you can't achieve a lot if you don't fail. So I just want to show you guys this intro call. Unfortunately, it's not English, it's in Norwegian, because I'm Norwegian, it was a Norwegian client, but you can just take on text. So yeah, I hope you guys enjoy this video, and I see you guys in a minute. Altså, denne samtalen vil ta omtrent da, altså 10-15 minutter da, og jeg skal stille deg et par spørsmål og presentere meg selv. Og så overlater jeg da denne informasjonen, altså disse spørsmålene om bedriften din, alt dette her, til da analyseavdelingen da. For bare da kan du få riktige svar og en PowerPoint som laget for deg og din bedrift da. Ja, det er så veldig bra. Nei, men bra. Vel, i dag så vil jeg stille deg noen spørsmål da, for å virkelig forstå hva som skjer i byrået ditt akkurat nå, hva dine kortsiktige og langsiktige mål er, hva som står i veien for at du, altså du oppnår det da. Og det vil gi meg en god idé om jeg vil være i stand til å hjelpe deg eller ikke, da. Og hvis jeg tror jeg kan hjelpe, så kan vi utforske hvordan det vil høres ut. Høres det bra? Høres det bra ut? Ja, det er jo slik, takk. Perfekt, perfekt. Så Jan, fortell meg i dag, hvorfor snakker vi i dag? Altså, hva motiverte deg til å ta denne samtalen her, da? Jo, nei, det er jo klart, det er jo for et vekt, det er jo viktig å hele tiden ha påfyll av nye kunder. For du kan si vi har jo en stabil kundemasse som for 70% som kommer tid. Stående, men det vil jo være på en måte de 10% som hele tiden er jobblet, og også på sikt å skifte ut eventuelle kunder som ønsker å erstatte med potensielle bedre kunder også. Så det er muligheten for, hvis jeg forstår det riktig, at man kan få kunder mot på en måte at dere får provisjon og gi kunder, så er det selvfølgelig interessant. Akkurat. Interessant på sikt, da. Det er det. Men akkurat sånn situasjonen her i dag, så har vi egentlig ikke kapasitet til å ta inn nye kunder her i dag. Men vi får ansatte som er tilbake til høsten fra permisjon. Så da, litt på sikt om halvt års tid, da vil vi på en måte ha mulighet til å kunne ta imot flere kunder. Absolutt. Så er vi ganske strengt på kapasitet. Men det er jo langsiktigheten vi tenker på. Ja. Altså, det er jo langsiktig som vi gjør, så det er viktig at du tenker langsiktig når du kommer til bedrift og alt det der da. Så vi har da muligheter til å starte opp i høsten da, om dette er noe du ønsker etter disse samtalene her da. Så vi har mulighet til å starte opp i høsten da. Altså, det vil ikke bli etter sommeren kommer til oss, som måtte, vi vil ikke være aktuelt interessant for dere. Ja, nei. Forståelig. Så Jan, hvordan får du nye kunder per i dag for øyeblikket? Er det referanser, eller har dere drevet med noe markedsføring selv, eller hvordan er det dere gjør det? Det er, jeg vil si, 90% er referanser. For en så. Så er det noen kunder som på en måte har flyttet oss på internett, på en måte har søkt opp internett siden, og andre som har kjørt forbi, fordi det er jo ganske stort skilt. Det er ikke så stor hoved der, men noen som ser skiltet fra veien. Jeg skjønner. Så mest referanser da, og så, ja, du finner dere på nettet et par av de også, men det går mest i referanser altså. Ja, det er klart det viktigste. Jeg skjønner. Så la oss si da inn i de ideelle situasjonen om cirka 12 måneder, eller 12 måneder etter vi starter da. Hvor ser du da virksomheten din, altså om 12 måneder når du kommer til omsetning, ansatte, nye kunder og alt dette her? Ja, nei, det er jo et mål å kunne ha en stabil vekst, hvor vi da på sikt kanskje kan ansette flere, og på sikt bygge det også videre mot å få, da har vi det siste året hatt en vekst på nesten 20% i forbindelse med at vi også har ansatt flere her,
Men akkurat hvordan det kommer til å bli, det må jo komme tilbake til høsten, det litt om da blir det jo et sånt år. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, selvfølgelig. Så altså, hvis dere da har altså, ønsket å få inn nye kunder, da, hadde dere noen prosess på plass da, for å få inn nye kunder etter ønske, eller da var det egentlig bare referanser? Ikke, dere hadde ikke noe system eller markedsføringssystem, dere har ikke prøvd noe relatert til det? Vi har jo sånn prosedyre med, vi prøver alltid å ha kundene med at personlig, ja. Men nye kunder, da har vi på en måte sjekket å gå gjennom det. På en måte, det blir litt sånn teknisk ting som det lov nok til å ha på det med avtaler og innkontroll og sammen og mer praksiske ting med tanke på systemtilganger og sånt, som vi da på en måte får gjort sammen med kunden når de er her. Og da er det jo alltid selvfølgelig første del av møtet er om kunden og om oss, og ja. Når vi kommer til noen felt sammen med begge parter, så går det med tid på en måte å signere avtaler og avslutter. Absolutt. Absolutt, absolutt. Så altså, per måned nå, per cirka per måned, hvor mange nye kunder får dere da? Eller bare sånn gjenværende kunder som holder med dere da? Fordi vi ønsker jo å levere kvalifiserte kunder til dere da, som virkelig ønsker å jobbe med dere, så dere kan ha et bra partnerskap der da. Så vi leverer ikke da dårlige kunder, så dere betaler ikke, for eksempel hvis det en dårlig kunde der, men når hver gang dere får inn nye kvalifiserte kunder, så tar vi da en liten prosent der da. Så hvor mange nye kunder får dere per, altså for øyeblikket? Så langt i år så har vi fått 4 nye kunder. 4 nye kunder. Og det er jo selvfølgelig varierende på størrelse, og noen er jo... Absolutt. Vi kaller det for årlige kunder også, som er på en måte... Vi tar så mye tid, på en måte, i den daglige... Så det er jo viktig at det er veldig stor forskjell på vår del. Ja. På en måte kunder, altså noen kunder kan jo på en måte stille på en dag som har ganske mye jobb, mens andre er jo relativt små som du kan kanskje holde på med en uke i løpet av tiden. Ja, kort tid, ja. Nei, jeg skjønner. Så dere hadde da 4 siden 1. januar. Så altså, hva er det som driver deg liksom? Hvorfor ikke bare bli der du er nå? Hva er det som driver deg? Er det nye kunder, er det alt dette her liksom? Hvorfor ikke bare bli der du er? Det er jo på en måte det er på en måte sikre driften fremover. Ja, sikre driften. Så det er ikke noe så kjent når vi har det. Men man er jo hele tiden anledning å på en måte ha virkt påfyll til hver tid. Ja. Og det her på en måte vil få det bare være et bra tillegg, men selvfølgelig det vil på en måte bare være positivt også det som allerede er da. Så det er jo ikke noe vi vil basere oss på den alene, men det ville sikkert vært en bedre mulighet som sikkert både dere og vi kunne vært kjent med alle sammen kanskje da. Ja. Greit. Så si meg, hva er det som hindrer deg å oppnå dette her på egen hånd liksom? Hva har du prøvd før? Vi har jo ikke hatt noe aktiv, vi har jo aldri drevet noe aktivt salg, for vi har jo ikke kapasitet. Ja, akkurat. I verden vår har vi jo ikke nok noe til de oppgavene vi skal. Og de fleste virkelig har jo kommet til referanser eller har tatt kontakt selv faktisk med god. Så vi har jo ikke hatt noe aktivt på en måte sånn salg. Og det er jo hvertfall regnskapsbyråer av den størrelsen vi er på, så er det ikke kanskje så naturlig heller å ha det. Nei, det er akkurat det, vet du. Så har vi noe aktivt salg der da. Så det er viktig at dere ikke, altså det vi gjør da i forhold når vi jobber med sånne reiseoppgaver, er at dere ikke får inn nye kunder når dere ikke har kapasitet da, men at vi heller leverer de skikkelig kvalifiserte kunder når dere har kapasitet og plass da, og det blir jo ingen betalinger selvfølgelig når dere ikke har noen kapasitet da. Så det går egentlig bare til det. Det er sånn da, som dere så, så har vi jo da trippeltekst, eller vi håndterer jo andre systemer, men da trippeltekst som er på en måte vår partner, og som vi har de fleste på våre kunder i dag. Ja, så jeg vet om det er, når dere ser til kunder, om det er på en måte et kriterie som, så vil det sikkert være en fordel hvis det er for eksempel eksisterende eller potensielle trippeltekstkunder også, så vil det være veldig enkelt for oss å for eksempel håndtere det gang på overgang og sånn da. Absolutt. Nei, ok, greit. Bare ta en god del notater, så vi får det over til
analysedepartementene også, så de kan liksom lage en spesifikk plan for dere, og hvordan det kommer til å se ut for dere, altså passet til, til deres kapasitet, til deres ønske, og alt dette her da. Så, altså Jan, ut fra det jeg hører, så høres det ut som du vil ta bedriften din til neste nivå. Så bare la meg spørre deg, hvorfor plikter du til å få dette til å skje? Er dette virkelig viktig for deg? Fordi vi er ganske forsiktige med, med de vi jobber med da, og vi er veldig seriøse med bedriften vår. Og jeg vil liksom jobbe med andre som er veldig seriøse med sin bedrift da. Så, så hvorfor plikter du der? Beklager, var det litt dårlig i forbindelse? Ja. Ja, jeg kan selvfølgelig si det igjen da, men det høres i hvert fall ut som du er veldig engasjert og har et ønske om å ta bedriften din til neste nivå da. Så jeg bare lurer på hvor forpliktig du er til å få dette til å skje. Altså, er det virkelig viktig for deg? Fordi vi er ganske forsiktige med hvem vi jobber med da, og veldig seriøst med... Ja, selvfølgelig. Ja, det er klart at når vi alle nye kunder hos oss, det er veldig viktig for oss som bra å på en måte håndtere de på en selvfølgelig skal alt være den på en måte fortelle og sånn, det er en selvfølgelig, men i tillegg på en måte ikke god kundeservice da, fordi det aller viktigste for oss er jo at vi opprettholder på en måte et omdømme. Ja, akkurat. En kunde kan senke skade og faktisk sette hele bra konkurs hvis det blir på en måte en helt enig. Ta på omdømme, kan si da. Så vi er veldig opptatt av at alle kunder skal og på en måte være så fornøyde vi kan innenfor den jobben vi gjør, som er jo regulert av en del lover og regler, men samtidig på en måte prøve å ikke gå kundeservice at kundene er fornøyde. Ja, selvfølgelig. Så derfor er det også nå at, for eksempel, vi sier jo nå at frem til etter sommeren, så vil vi ikke ta inn kunder, for jeg vet i dag at hvis vi hadde gjort det, så hadde vi ikke vært i stand til å levere de vi ønsker å levere inn og kapasitet. Så da er det... Ja, nei, helt forstår det, og det er jo selvfølgelig viktig å ha, altså når du har godt omdømme, så får dere egentlig kunder sånn som dere gjør nå også, med gode referanser og alt dette her da, så det er virkelig viktig at dere har et fokus på det da. Så altså, basert på det jeg hører fra deg, Anna, så høres det ut som typ våres ideelle kunde, har mål, ønsker å ta bedriften inn til neste nivå, og du ønsket å starte da nå i høst, var det, altså hvis du skulle vært med å starte, sant? Stemmer det? Ja, det ser jeg, og du kan jo si også med tanke på, holdt på å si, man skal ikke plukke og velge sånn, man må jo ta de kunder man får. Ja, absolutt. Men på en måte, det som er ofte interessant for oss, da vil jo være ærlig aksjeselskap. Aksjeselskap. Som har omsetning fra 2 til 10 millioner, er en veldig ideell gruppe, kan man si da. Og som gjerne har kanskje mellom altså fra 2 til kanskje 5 litt over ansatte da, som røkker på museet. Det er på en måte en gruppe som også veldig ofte bruker seg en løskapsør da, og som ofte er veldig greit. Nei, jeg skjønner. Nå fikk jeg i hvert fall skrevet alt dette her ned, så vi har en liten anelse på, altså kapasitet og ønske og alt dette her. Så jeg skal i hvert fall sende det over til da analyse time da, og jeg tror virkelig at vi kan hjelpe deg med å utvide virksomheten din da, altså her da, så før vi typ bestiller altså ha det neste møte da, som er da en demosamtale på rundt 45 minutter, det er typ en videosamtale da, der vi viser deg en presentasjon, akkurat hvordan vi skal generere resultater for deg, pris og alt dette her da, i en samtale da. Da kommer du til å trenge en datamaskin med en stabil internettforbindelse og en mikrofon. Har du det, Jan? Ja, det har vi på kontoret, så det er ikke noe problem. Nei, super. Og så ønsker jeg å be deg om at du er på et rolig sted, altså et litt rolig sted, så vi begge kan fokusere da, på det vi gjør. Og så er det noen andre beslutningstakere involvert i byrået ditt her, eller? Når det gjelder Kongsberg-avdelingen, så vil det være jeg som har mulighet til å ta den beslutningen. Ja. Så det går helt fint. Men det er jo viktig med tanke på at før dere også begynner å gjøre mye jobb. Ja. Også, da, så må jeg helst oppe løse på antall på deres del. Men hvis jeg skjønte riktig, så vil det være provisjon på kunder som på en måte tegner avtalen oss, hvis jeg har skjønt på sett det riktig. Ja, altså vi har da et par forskjellige betalingsmetoder som du typ
typ kan välja då, men det presenterar vi då på den samt alltså presentationen och så kan du välja den som är mest ideell för dig då. Efter det jag presenterat det för dig. Hur ser det grejt ut? Ja, det är så bra så. Perfekt, perfekt. Så då vilken tid alltså vilken tid passar bäst för dig då? Då har vi liksom då kanske mellan onsdag till lördag för typ måndag till tisdag så har vi då kundemöten med typ andra kunder då. Så vilken av dagarna passar bäst för dig? Typ nästa vecka. Torsdag är ofta en god dag men det och så vill vi ha det lite tekniskt den kommande veckan och så har vi en speciell januari för oss. Selvfølgelig, absolutt, helt forståelig. Så for vår del så det jo egentlig ikke noe veldig hast, heller jeg setter veldig pris på at vi kan ha samtalen i dag, men vi har på en måte ganske lang tid for sånt med tanke på at... Absolutt, helt forståelig det. Så ja. Men ja, altså vi kan liksom ha den, du bestemmer selvfølgelig hvilken tid som best, men om du ville hatt den på torsdag, vi kan i hvert fall sette den opp på torsdag, og så hvis det kommer opp nå, hvis du ikke har tid, så kan du ta en en annen tid, og vi lager i hvert fall til presentasjon for deg, og så kan du da se, ok, dette er noe for meg, og utenfor det jeg gjør her, så virker det veldig godt som dette her kan være en god, veldig god løsning for deg da. Så ser du det her, om dette passer best for deg, passer perfekt for deg, og så snakker du da, ser om du har lyst til å ta dette videre til høsten da. Så... Da kanskje vi kunne sagt... For nå, cirka hvor lang tid vil det møte ta? Rundt 30 til 50 minutter da. Litt, sikkert under, litt under en time. Ok, så for da lurer jeg på kanskje faktisk fredag hvis det kunne passe om kanskje det var bedre faktisk. Hvilken tid på fredag? Det skal vi se her. Neste fredag hadde for eksempel klokka 9. Klokka 9, ja. Eller bare hva som passer dere, dere har jo sikkert... Neida, altså, ja. Men jeg skal i hvert fall, 9 tror jeg skal passe ganske bra. Og så da tar jeg i hvert fall alt dette over til da analysefolkene da. Og så da han som skal ta over typ neste møte med deg, som har da kontroll på alle disse... altså analytikerne og alt dette her. Han er ikke så, altså det er vår daglige leder da, men han er ikke sånn veldig god i norsk, så er det mulig å ta det på engelsk, og det er fint for deg, eller? Ja, det er selvfølgelig ikke noe problem, det er klart. Nei, perfekt da. Nei, men det er godt å høre, Jan. Så da blir det på fredag klokken 9 med han, og så passer det, er det bra da? Du har forstått rett? Ja, det passer bra, så det har vi med passet om på senere, kanskje måtte med invitasjon til endre, så ja. Vi kan holde kontakt på meldinger eller mail, så du kommer i hvert fall, om du ønsker å vite noe, bare ta kontakt med meg, og så kan jeg i hvert fall gi over kontaktinformasjon til vår daglig leder da. Ja, det er slutt. Nei, men veldig hyggelig å møte deg, Jan. Takk for at du kom opp til samtalen, tok deg tid, og så har du da den samtalen på fredag klokken 9 da, så kan du ta en beslutning, eller du kan i hvert fall vite hva alt inneholder da. Nei, men perfekt, Jan. Da får du ha en nylig dag videre, og så ses du da med han på fredag klokken 9. Takk skal du ha. God helg.